har ventet og vi har lengtet, og nå skjer det, dere. Idol er endelig tilbake. Musikken er vel det talentet jeg føler jeg har. Jeg vil det her mest av alt i hele verden. Det her jeg vil. Unnskyld, jeg har vært litt hjertet før. Er det noen som har sagt at dette er bra sang til deg? Du har funnet ut selv at dette er bra sang? Hvis du har lyst til å synge på pub, så har du ingen verdens ting å gjøre i Idol, altså. At jeg kan gjøre det bedre. Hallo! Vi gleder oss til å høre hva du skal synge for oss i dag. I just can't give. Stemme du har. Takk. Ok, jeg tar med han, jeg. Og så bare passer jeg på han litt. Ja. Jeg ble med en gang en sånn lite ekorn som fikk lyst til å krype inn til deg og høre på deg. Jeg har aldri sett det her før. Yeah! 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 Hjertelig velkommen til Idol.